This is that ice cold Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire. Jentene i Skavlan skal gifte seg med den som finner Freia påskeegg. Hei gutta, vi kan laste ned kartappen fra freia.no. Ja, vi må forberede oss! Hei, vi skal gjøre radioen her, gutta. Nei, vi skrur på musikken her, gutta. Jeg tror vi er klare. Ja. Forbanna dritt da, jeg gikk akkurat til skaven. Der ja. Ja, det er et spor her. Det har vært noen av Burroughs. Jeg kan lukte det. Det går på freia.no laster ned det hemmelige kartet. Jeg fant det, se her. Der er vi. Jeg tror det der må være øya. Tror faktisk det er øya. Er kysten klar? Skal vi se. Nei, den er tåka. Der er det. Jeg tror jeg ser noen. Vi må kaste sprengstoff på dem. Ja. Stopp! Jeg tror jeg så den, gutta! Ja. Gutta, det er egga! Oi, det var fint! Jenny kan ha tatt på det. Du rører det ikke. Jeg skal gifte meg med Jenny da! Yes! She's so hot. Åh! Nå vet jeg hvordan vi kan komme oss hjem. Snowblazer! Nå tar vi på turboen. Aaaaaah!
I dag så skal vi ha et lite intervju med tre gutter som fant påskeeggene som ble gjemt. Det ble nå kjent for et par dager siden at Jenny Skavlan gjemte noen påskeegg. Og fy faen, hei, det her opplegget er! Her er de! Applaus! Hvem er det som skal gifte seg med Jenny Skavlan? Og så heldig du er. Og det var alt fra nytt i dag. Ha en riktig god aften.